Frøken Rype, vil de være så snill å komme til meg? Ja vel? Ville de være så snill å sjekke i arkivet om Bensen har noe ferie til gode? Ja. Bensen, har du noe ferie til gode? Ja, jeg har 2 uker igjen. Jeg tok den 3. januar, så jeg har 2 uker igjen. Ja vel, takk.